Sjekko, sjekko! Sjekko, hei! Sjekko, sjekko! Sjekko, hei! Det var en gang. Beri og hachirti. Beri og hachirti. Lava bokor. Bokor ki bariga. Salahuddin. Kongen av øst. Salahuddin. Jo bokor ki galbetka. Rikard Vodnelive. Og kongen av vest, Rikard Løvehjerte. Salahuddin, vuhuhanin deqsie, og datkordan gjer i uveil, vuhkasta laqaybsada. Salahuddin elsket å gi, ikke bare til familien sin og vennene sine, men til fremmede og ukjente. Rikard, vuhuhanin dinte, nasarada kjæl. Dintise inno datkordan laqaybsada, ayu kjæla. Rikard, han elsket kristendommen, og han ville dele den med alle mennesker. Og hvis de ikke ville bli kristne, da kriget han imot dem. Rikard, uhu makale, inu kjura bokar, Salahuddin, og didei dintise, markasu dagal, ule diergrubi. Rikard hadde hørt at Salahuddin ikke ville bli kristen, så han samlet hele sin hær, og de reiste av gårde mot Jerusalem. Rikard re inn i Frankrike. En croissant? Merci beaucoup. Og de re inn i Italia. Pasta bolognese. Si, si, bella. De re over Kypros, beseiret Kypros, seilte over til Jerusalem. Falafel? Ja, takk. Medium? Sterk? Sterk. Men da kjente Rikard at magen hans begynte å brenne. Unta di kaledoenet er farahbadnet alo skise. Olol, johanon er jeg kokente. Rikard begynte å føle seg uvel i hele kroppen. Humad, johando er jo der. Han ble varm og svett. Han ble svimmel. Og han ble... Matag. Ayukwashi alol hanun da khatir mid iyo mid aya u yimi laakin waxba kama tarin. Rikard kalte til seg alle feltdoktorene, men ingen klarte å kurere han, og han ble sengeliggende. Kursigisi boqortoyada Salahuddin aya fadhi wuxuu la yaabay Rikard meeshu ka dhacay. I mellomtiden satt Salahuddin på slottet og ventet på at Rikard skulle dukke opp. Men hvor ble han av? Såg og suge i ayo makale, dat sjekke i sanje. Rikard inno hanun sadei, man makashe. Rikard ba hanun sadei, bale yuri. Rikard ba hanun sadei, man makle anu. Ryktet spredte seg opp gjennom byen, opp på slottet og inn i øret til kong Salahuddin. Men Rikard, Rikard ba hanun sadei. Hukad ehdussi, idan ki, Galat Rikard. Kong Saladin bevegde seg gjennom den fremmede hæren. Markasu arkitanle di weinet e alanka Rikard ku sawirna. Han tok teltduken til side, og der nede lå den syke kongen. Borsedi usite wuxu ka soo saare miro kala duwan. Saladin la på urter på kroppen hans. Salido kala duwan busku dhaxdaray. Han blandet sammen salver som han masserte på. Malab i dawayn isku jira ayuu siiyay. Han ga ham medisiner. Og Saladin, han sang, masserte og pleiet kong Rikard. Og sakte men sikkert, dag for dag, så ble kongen litt og litt. Og litt bedre. Til han til slutt var helt frisk. Men hvem er du? Han er hei. Salahuddin. Kongen av øst. Men jeg og din fiende. Hvorfor har du ikke drept meg mens jeg lå her? Varun, inn at adu geiget hei. Lakin, marka ohar reise. Guri geiget, ayad marti, kutta hei. Jeg er din fiende, men først og fremst din gjest. Saladin, for noen kloke ord. Du, kan ikke min søster møte din bror? Kanskje de vil gifte seg? Det kan bli fred. Nei,
slik var det at det ble fred mellom øst og vest. Og det var slutten på den historien. Hehehehe